Instruksjoner. Hold ringen i håndflaten med flatsiden opp mot deg, det vil si den tynne siden på ringen skal peke ned mot håndflaten slik at den er i en sirkel i håndflaten din og ikke på høy kant. Altså ikke flaten på ringen. Ok, jeg tror vi har det riktig, sånn. Ta nå opp ringen med den andre hånden. Oi. Bruk pekefingeren og tommelfinger. Ok. Hold opp ringen, ja. Og klem hardt. Ja, det er jo selvsagt. Roter ringen. Nei, ikke sånn, nei. Å ja. På Z-aksen 90 grader. Ja. Og ta fram din høyre hånd som du nettopp hadde ringen i. Ja. Påfør ringen på den fjerde fingeren fra venstre, start med tommelen. Det er venstre da, ok, så hvis jeg holder sånn. Med håndflaten mot deg. Åja, ok. 1, 2, 3, 4. Påfør den ved å ta ringen og halde. Oi, hva skjedde nå? Wow. Men uansett, så med instruksjoner for å si at ringen skal på fingeren. Hello. Velkommen. Dette her er Hunt for the Ring. Og ja, jeg har på meg ringen nå, og jeg er ikke usynlig. Jeg leser instruksjonene. Og det er jo litt viktig når man skal lære spill, det er å lese instruksjonene. Hunt for the Ring er et ganske unikt konsept, fordi vanligvis i sånne her spill hvor det er skjult rolle, så er det de snille som skal jage på den onde. Tilfell her, så er det litt annerledes. Nå er det Frodo som skal gjemme seg, fordi han har ringen og skal bringe den til Mordor. Har du ikke lest boka eller sett filmene nå, så er det spoiler. Ja, ikke så veldig. Litt spoiler er det da, men dette er ganske essensielt for historien. Så Frodo har da ringen. Han starter her på 0. Han starter egentlig på en av de tre plassene her da. Og han skal da bortover landskapet og helt bort til Bree. Alternativt skal han gå inn på A eller C-lokasjonen her. Og det høres jo ganske enkelt ut, ikke sant? Men her borte så er det slemme Nazguls. Nazguls er de ondingene da, som har ett oppdrag, eller ett mål for øyet. Det er å tjene sin mester, sin onde mester. Og nå skal de finne ringen som er samlet i 3000 år. Og de vet hvor den er hen. Så, det er opp til Frodo og hans venner å snike ringen bort og ødelegge han. Og det er kun ett sted det kan gjøres, men det handler ikke om her. Han skal bare snike seg hjemmefra og komme seg til Rivendell, hvor han kan få hjelp av alvor og dverger og ja, de frie folk, rett og slett. Ok, jeg bare roer meg ned litt her, for det er så spennende. Frodo er jo aldri på kartet her. Han er alltid på det sporet her som viser hvor langt han har kommet. Når det har gått 16 runder, så er spillet ferdig, og da må vi se om han har klart seg eller ikke. Så Frodo beveger seg ved hjelp av denne skjermen her. Her har du en henjaktig kopi av det kartet du ser under her. Og her har du felter som Frodo kan da skrive seg inn i. Så du trenger, tar da et papir og fører inn, skal vi se, inn her. Så du kan skrive på, noe som det. Og pass på at du ikke bare gjør uten papir, for da skriver du rett på pappen. Da har du litt begrenset med området for det, eller bruksantallet for det. Men nå er det papir her som du kan skrive, og du er klar for å spille. Nei, nesten da. Så, Frodo beveger seg da ikke på kartet, men la oss si nå for syns skyld at han står der. Hver dag er delt opp i tre etapper. Det står her. Du har morgen, du har ettermiddag, og så er det natta. Han, Frodo, kan bevege seg på alle tre etapperne, og Nazgulen beveger seg også på alle tre etapperne. Oi, her var en for mye. Dette er da The Lord of the Nazguls, som da kommer i akt 2. Spillet er delt inn i to akter, nemlig. Akt 1, hvor Frodo skal komme herfra til Bree, og akt 2, hvor han skal reise fra Bree til Rivendell. Og da har vi også hjelp av Gandalf, som heller ikke er med i nå i akt 1. Men Frodo kan bevege seg et skritt om gangen, sånn. Og så skal alle Nazgulene bevege seg et skritt i også, og de kan ha tilgang til handlinger, sånn som å lete etter Frodo, eller lete etter allierte til Frodo som prøver å hjelpe han. Hvis de klarer å finne hjelp, så får de styrke selv. Og hvis de finner Frodo, ofte, det er jo ikke bra.
Frodo nå her på 43, og han beveger seg ganske finurlig. Han på 43, men neste gang beveger seg, så går han ikke videre. Nei, han går bare en prikk. Så han står kanskje der nå. Men for alle spillets meninger og mål, så står han nede på 43. Men han har økt avstanden sin. Han kunne gått tilbake til 28. Han kunne gått opp dit, men akkurat der og der er helt identisk akkurat nå, for han har bare skrevet en prikk. Neste tur så kan han skrive en T-prikk, for da er han kanskje der. Men han er fornøyeligst kanskje bare der, eller der. Og så igjen så kan han skrive 29, han kan skrive 28, han kan skrive 42, for det er avstand. Han har da 1-2 prikker, og 35 kan han skrive, eller 56. Han har veldig mange muligheter ved å navigere seg rundt. Nærskurs vet selvfølgelig ikke at han står der. Deres jobb, det da å jakte på Frodo, prøve å finne ut hvor han er, ved å reise på disse nummererte lokasjonene og ta en leteaksjon. Da må Frodo sjekke loggen sin. Har han vært der? Så sier at den lilla går her på 16. Jeg leter her. Og da sjekker Frodo loggen sin og sier at ja, jeg har vært der. Ok. Da vet vi at de vet at Frodo har gått så og så mange lokasjoner, eller områder. Han har gått så og så mange områder. Utifra et av de tre stavrene her, så han har kanskje kommet seg dit, han har kommet seg dit, og kommet seg dit. Og så er jakten i gang, vet du, og da begynner de å spre seg rundt og lete etter tegn, og prøve å sanse ut hvor Frodo rømmer seg. De har til og med måter for å sanse om han er i det området her oppe, eller hele her, eller området i midten, eller området på siden, eller området der. Altså, det er mange måter disse her kan bruke sine magiske krefter på å finne ut hvor Frodo er hen. I tillegg så har de masse kort som vil ha jeg kunne endre litt på reglene, og ikke nødvendigvis sånn som Frodo forventer at de skal endre seg. Det er så spennende. Frodo har en mulighet. Det er jo da å prøve å stikke av. Så Frodo var på 43, så la oss si han fornøyelsen er der. Og en Nazgul klanger å komme seg bort til 43 i løpet av den turen her. Så tar Nazgul og sjekker. Er du på 43, eller har du vært der? Så sier Frodo, ja, jeg har vært der. Det Nazgul ikke vet, at han er der fremdeles. Det kan de selvfølgelig prøve å dedusere ved å telle avstanden som han har reist, men de har ikke funnet han. Da må de gjøre en jakt. Og jakt, det gjøres ved hjelp av disse terningene her. Ups, så. Disse terningene trilles i starten av hver dag. Så tre turer skal spilles rundt bordet før de terningene kommer på nytt igjen. Terningene som er brukt, de er brukt resten av dagen. En hunt, eller jakt, det foregår ved å bruke en sånn terning. Bruker den opp, og så jakter vi. Og hvis Frodo er her nå, da finner de han, og Frodo blir korrupert, og han må løpe videre. Og dette er fryktelig skummelt for Frodo, spesielt hvis det er mange Nazguls i samme område, da er det enda vanskeligere å motstå korrupsjonen fra ringen. Disse her, som står sånn nå, tett rundt den lokasjonen som du prøver å gjemme deg på, det er alt for spennende for Frodo-spilleren. Disse vet selvfølgelig ingenting. De tror de vet hvor Frodo er, men bare Frodo vet nøyaktig hvor stor faren er. Men Frodo er jo ikke alene. Han har med seg venner, som Samwise, seg selv, Merry og Pippin. Alle disse her, de kan han bruke til å hjelpe seg å komme i mål. Men hvis han bruker de opp, så mister han hjelpen fra de også. De gir en permanent hjelp gjennom hele spillet, men de kan også gi en ekstra god støtte når disse her har funnet Frodo, for å forhindre at ringen korrumperer Frodo for mye. Men spillet her handler altså om at disse Nazgulene skal finne Frodo, og spillere som spiller Frodo har kun kunnskapen sin og lureriene sine til å navigere seg med. Men ikke helt sant da. Frodo har også en del kort allierte som kan komme inn i spill, blokkere veien for The Nazguls, og rett og slett, eller rimskrømten da, skal være norsk. Men dette er to delt spill, som jeg har sagt tidligere. Del 1 er nok mest sannsynlig designet for at Frodo skal komme i mål. Jeg har enda ikke sett et spill hvor Frodo har blitt fanget helt. Første gangen har jeg spilt det feil, og det er fordi jeg spilte med feil regler, og det skal jeg nevne på slutten, reglene. Men Frodo kommer seg til Bree, og da er vi over i akt 2. Og del 2 tar plass på det andre brettet. Det vil si, vi tar bare brettet her, vi kan rydde det for komponenter. Ups. Og ser på andre siden her innen komponenten. Her. Nå har vi Bree på venstre side,
og Rivendell på høyre side. Så vi snur også dette her, og nå ser vi at det er ikke Frodo her. Nei, det er Gandalf som skal styres i dette kapitlet her. Gandalf kommer endelig på brettet. Kanskje. Det opp til Gandalf-spilleren. Men Nazgulene har mye lettere nå for å finne Frodo. Av to grunner. Mange færre lokasjoner med tall på. Det vil si mange færre muligheter for Frodo å stikke av på og gjemme seg. Og de får nemlig hjelp av at Frodo ikke styres direkte av den spilleren her. Denne spilleren styrer kun Gandalf. Frodo har et eneste løp å kjøre som ikke kan påvirkes av Gandalf. Så Gandalf må prøve å lure Nazgûls. Det vil si at hvis Frodo er her, og Nazgûls finner ut at han har vært der, så kan de dedusere at ja, nå har han vært på vei videre. Hvis dette har vært kjørt av en spiller, så kunne han ha prøvd å snu retning for eksempel og gå tilbake igjen. Prøve å lure. Han kan reagere på Nazgûls bevegelser. Enda mer problematisk er at Frodo beholder korrupsjonen han fikk fra forrige del. Han beholder også kortene han hadde fra forrige del, eller antall kort, mens Nazgûl-spilleren beholder nøyaktig de kortene de hadde. Så del 2 er direkte avhengig av utfallet av del 1. Så du kan ikke hoppe rett inn på del 2 uten videre. Det er ingen regler for det i regelboka som tillater det. Så del 1 først, og så del 2. Men det som er litt skummelt her i del 2, det er at han her kan komme inn. The Lord of the Nazgûls. Han kan bli byttet ut med en av de andre Nazgulene, og han er mye vanskeligere å bekjempe, eller han er mye skummelere. De andre Nazgulene må bruke en sånn sverdterning for å jakte etter Frodo. Det trenger ikke han her. Han bare går dit, jeg jakter. Og da kan det være at han finner Gandalf eller Frodo. Så forskjellen her da, det er jo at vi ikke har direkte kontroll over Frodo. Så sier jeg at Frodo står her, og Gandalf er der. Gandalf kan bevege seg superrast på brettet. Han går ikke via prikkene, han går bare til neste lokasjon som henger sammen via streker, og du ignorerer prikker. Nå sier Gandalf er der, så kommer han her bort sin sånn, og så sier han med en sånn her ringterning, som er å sanse etter Frodo, er Frodo i del 4A? Så svarer han ja. Men sier at han sa, er Frodo i 4B? Så sier han også ja. For de klarer ikke å sense forskjellen på Gandalf og Frodo. Så Gandalf har en mulighet til å fly rundt her og prøve å lure disse til å tro at Frodo er der. Men de vet jo at Gandalf kan lure dem. Så det er liksom det også. Klarer du å lure dem helt? Og så har vi den gule terningen. Den gule terningen kommer ved hjelp av The Lord of the Nazgûls. Den kan brukes av en annen Nazgûl. Hvis du får ringen på den, så klarer du å sanse forskjellen på Gandalf og Frodo. Faktisk begge to. Så si at han går opp hit. Jeg sanser på området 4A. Ja, du fant både Gandalf og Frodo. Eller, du fant Gandalf. Da vet vi at Frodo ikke er her. Med helt sikkerhet. Han kan være der eller der. Eller, avhengig av hvordan han har reist. Så det er fryktelig mange verktøy her for Nazgûls, og siden ikke Frodo kan reagere på bevegelsen til Nazgûls, så gjør det jobben mye vanskeligere for han spilleren her. Men Gandalf kan også gå inn her og si «You shall not pass!» og bare slenge vekk Nazgûls vekk, sånn. Men det går på bekostning av en veldig verdifull ressurs til den spilleren som er permanent mistet. Men veldig, veldig viktig egenskap å kunne gjøre det der, og hvis den blir brukt riktig, så får du veldig fin kontroll over situasjonen, der og da i alle fall. Men hvis Frodo klarer å komme seg bort dit før tiden har gått ut, eller ikke tiden har gått ut, men før han blir korrumpert, for når han er på 16, eller, så er spillet ferdig. Denne sporet her, den er ikke definitiv. Det er heller ikke korrupsjonstracken her. Gandalf kan skaffe hjelp av venner via reiser rundt på forskjellige plasser på brettet, som er indikert bak skjermen her, tilfeldig det også, som kan gjøre at han tåler mer korrupsjon. Han kan til og med gå til Rivendell, og bare forsvinne fra kartet, for å gi Frodo en siste sjanse til å holde ut mot ringen. Men, jeg nevnte jo at Frodo sin bane er forhåndsbestemt, og den er ikke bare sånn, han går alltid derfra og den veien der. Nei, han går via kort som også skal trekkes. I begynnelsen av del 2 så skal Gandalf-spilleren velge en vei for Frodo. Så det er to kortbunker. Den ene bunken, så de er helt identisk bakside. Den ene bunken viser en kort vei.
Den korte veien krever 14 steg, 14 bevegelser for å få det ord, for å komme til mål, mens den lange krever 16. Fordelen med å ta 16, det er også at du har større motstand mot korrupsjon. Men du vil jo helst komme i mål tidlig, vil du ikke det? Så han tar stokker hver bunke hver på seg, og så trekker han ett av hvert type. Og så velger han ett av de kortene her å beholde, og dette er da den banen som Frodo vil ta. Så når Frodo har gått 7 steg, så ser du 7, ja, han er da på prikk etter 26. Så hver gang han nærskolen tar et søk, så sjekker han bare den loggen her, hvor han har vært, om han svarer ja eller nei. Så Gandalf må bevege seg ut ifra det som står på det kortet her, og prøve å lure sannhetene til Lich Kings, eller til The Nazguls. Dette er på en måte permanent resten av spillet. Det kan byttes ut i løpet av spillet, men det går på bekostning av noe, og ikke nødvendigvis en god ting. Men Nazguls vet ikke om det er en lang eller kort vei som han har valgt. Og det er en fordel for spilleren, at de andre ikke vet. Så når korrupsjonen kommer ned på 11, så vet de ikke om det er bare litt igjen, for det er 12 er jo på den andre. Ja, det er Hunt for the Ring. Før jeg kommer til konklusjonen, så må jeg nevne den saken her. Dette er reglene for spillet. Selvfølgelig, spillet krever regler, og du må jo lese dem for å skjønne hvordan ting funker. Jeg skal sammenligne litt med andre sånne skjult bevegelsesspill, sånn som Fear of Dracula, og Spectre Ops, og Letters from Whitehall, og ja, sikkert flere også som vi kommer på i farta. Denne her saken her, den er en byrde å komme igjennom. Reglene er ikke dårlig skrevet, absolutt ikke. Men som jeg prøvde å vise innledningsvis, det å sette på den ene ringen her, det er maken til hvor mange ord du kan bruke for å si «sett ringen for fingeren». Den boken her har masse eksempler, og det er ikke nødvendigvis dårlig, men det er så mye av det, og hvert eksempel har mye tekst, og mye av reglene refererer til eksempler og motsatt, og reglene til selv har mye tekst, og det er sånn, bare oppsettet er jo to sider av den heftet her, og det er mye tekst. En hel side går til oppsettet av han her, som sier, plukk opp en brikke og legg den på det feltet der, plukk opp neste brikke og legg den der, og stokk den sammen sånn og sånn. Åh, det er så mye ord! Og som første gang jeg leste det, så ja, dette er jo ganske rett frem og greit. Og det er sant, det er rett frem og greit. Det er ikke dårlig skrevet. Og så begynner jeg å spille. Og så funker det igjen. Og så begynner jeg å slå opp. Nei. Og så slå opp i det her, det var ikke greit. Og så er det så mye tekst å se gjennom, og så er det så mye informasjon som er nesten dobbelt skrevet på en litt annen måte, og det er et mareritt å komme igjen i denne boken her. Altså, del 1 begynner på side 8. De første 7 siderne er litt sånn om spillet, og komponentene, og kortene og sånt nå, og brettet og ting som ser ut her. Og det er også en ting du må konsumere, hva som er forskjellen på disse forskjellige lokasjonene, de blå, de røde, de prikkene, de tallene, de betaler med tekst under. Masse informasjon du må vite navnet på, for det kortene du bruker å spille refererer til type symbol på kartet. Og da må du på en måte vite, hva er en dark location? Og så, ja. Men, side 8, da begynner reglene for del 1. Og så går vi videre. Side 25, til og med 25, er reglene for del 1. Ja, det er mye små finesser her som gjør at spillet er litt mer komplisert enn for eksempel Spectre Ops, som har 2 sider. Her er det. Jeg blir litt oppgitt, jeg gjør det. For det. Jeg skal ikke skjule det. Jeg digger det spillet her. Det er absolutt et av mine yndlingsspill for tida. Det er Hunt for the Ring, både del 1 og del 2. Spilletiden er 90 minutter per del, uavhengig av om det er 2 eller 5 spillere. Og ja, historien er så skikkelig bra beholdt fra boka eller filmen. Grafikken er strålende, og særlig når du har malt figurerne, de kommer jo ikke ferdig malt selvfølgelig. Og temaet skinner virkelig gjennom det du spiller her. Du føler på en måte at Nazguls kommer inn og skal ta Frodo, og han trenger hjelp av, ja, kanskje han får hjelp av Farmer Maggot, som jager vekk de andre. Og det er så mye innhold i det spillet her som bare, det er deilig. Men du må bare komme inn med den. Det er liksom det største negative jeg har med spillet. Ellers så synes jeg det er utrolig bra.
Ofte når du spiller sånn skjult rollespill, det at de spillerne som spiller de mange, de har veldig lite å gjøre. Og da tar jeg frem Fury of Dracula. Det er et spill som tar kjempelang tid. Det kan ta 4 timer. Men problemet der at veldig mange ganger så har du ingenting å gjøre. Du sitter kanskje nede i Portugal, du har fullt i inventar, og du kan ikke gjøre noe. For det, hvis du går vekk derfra, så kanskje du legger sjansen for, i tilfelle Dracula går den veien, og så du bare står der. Ja, pass. Og så har de andre kjempegøy rundt bordet mens du sitter der bare, og du gjør jobben din. Det er ikke noe galt i det, den er viktig, men det er jo dødskjedelig. Bare stå der. Det samme problemet har Spectre Ops. Da har du sånn der line of sight ned til veiene. Av og til så må bare en spiller bare stå ved et kryss, og stå, jep, bare vente her. Pass. Dødskjedelig det også, men så viktig. Det problemet her har jeg ikke sett i dette spillet enda. Alle nærskos går hele tiden flytter rundt på seg. De gjør noe nyttig, de prøver å finne Frodo, for det Frodo er smidig, han sniker seg rundt i alle områdene. Og det er så spennende, så alle har noe å gjøre hele tiden. Og jo flere spillere det, jo større variasjon har nærskolen på kortene sine på hånd, men de kan ikke vise kort til hverandre. De må si åpenlyst, sånn at folk kan høre hvilke kort de har, og de må vente på tur, ikke minst. Men flere hjerner, vet du. Det er ikke alltid det er så bra heller i spillet her. Men Hunt for the Ring, tematisk suksess. Ares Games har gjort en fantastisk jobb med å få temaet til skinnene, både del 1 og del 2. Jeg har spilt del 1 mye mer enn del 2, for det, rett og slett for det, det krever liksom at du skal spille del 2 senere. Så spillet kommer med en konflikt som jeg viste innledningsvis. Den konflikten kan du bruke til å legge i kortene som du beholder fra del 1, og så kan du spille del 2 senere. Men det beste er å spille del 2 direkte etter del 1, for da kan du, ja, du har hele tiden den følelsen for hastverk som Frodo har, og du husker alle de tingene som skjedde i forrige kapittel, og kommer til å bruke det i del 2. Men ja, Hunt for the Ring er et superbra spill, og ja, det er reglene som bare er helt grusomme. Ikke fordi det er dårlig skrevet, som sagt, bare for mye. For mye tekst, rett og slett. Det er så overveldende. Du kan spille dette og la det være et utfall i War of the Ring, som også er et superbra spill som tar kjempelang tid. Men det er for to spillere. Dette fungerer også veldig bra med to spillere, forresten. Men belønningen du får for å spille dette her, altså 3 timer, 90 minutter på en side, 90 minutter på andre side, det er sånn 1 eller 2 brikker som du legger i en pose som kanskje kommer i syne i War of the Rings, så det er den, ok, gidd. Og så 2 sider med regler for det forresten, bare så det er sagt. Det er 4 brikker som kan komme i spill, og så er det 2 sider med regler. Ja, jeg klager masse på reglene, men det er fordi jeg ikke liker dem. Det er så ille å komme til gjennom dem. Jeg har spilt det feil første gangen, så utrolig feil første gangen, og jeg ser på forumet på Geeken også, altså boardinggeek.com, det er mange som gjør det samme. Men hvis du klarer å komme gjennom spillet her, jeg håper de klarer å komme med en sånn revidert utgave av reglene, eller at noen lager en video som viser hvordan du kan spille, det kommer ikke til å være med. Så håper jeg at dette har tatt et godt inntrykk av spillet, for jeg synes det er knallbra. Det er absolutt et favoritt skjult bevegelsesspill akkurat nå. Letter som Whitehall, det er jo litt mer simplistisk og minner litt mer på Scotland Yard igjen. Det tar mye kortere tid å spille, og ikke 5-5 spillere to heller, tror dere bare 4 spillere. Jeg skal ta helt feil. Og Letter som Whitechapel har jeg ikke prøvd, så det kan jeg ikke uttale meg om. Men dette her, veldig høyt oppe på lista, og jeg spiller igjen og igjen. Jeg har fått klage nå, og jeg sa, har du ikke spilt det 18 ganger nå? Jo, men jeg liker det jo, jeg synes det er gøy. Så, koselige brikker. Ikke malte kuer, og ellers er komponentene og grafikken veldig bra. Så, ok, nok om det. Tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspillet Takas. Jeg håper jeg har gitt deg et godt inntrykk på om dette er et spill for deg eller ikke. Og jeg håper jeg har solgt spillet, for jeg synes det er et spill som er verdt å ha. Men hvis ikke du liker skjult bevegelsespill, så er ikke dette noe for deg likevel. For det er et skjult bevegelsespill, og det er imot alle, så må tenke litt på det også. Dette vil ikke forandre synet ditt på kategorien av spill. Men nå er jeg tilbake på anmeldelsen, så ha det godt, og kos deg. Snakkes.